Markus, tung beskjed denne uka her. Hvordan har du det nå? Jo, altså nå når det såpass ferskt og alt, så er det selvfølgelig tøft. Jeg har ikke akkurat vært en blispent kar når jeg kom hjem etter den nyheten her. Men nå har det skjedd, og da må jeg prøve å være så positiv jeg kan være. Og jeg vet at det er mye kjedelig arbeid som ligger foran meg, men jeg er klar for å gjøre det jeg kan for å komme raskest mulig tilbake på banen. Du trodde jo du nesten var tilbake, og så kommer det altså en ny skade, en annen plass på leddbåndet. Uflaks, rett og slett? Ja, jeg tror det er litt uflaks. Altså. Men selvfølgelig, man begynner å tenke, var man kanskje litt for tidlig eller ikke, men nå har det skjedd, og da kan ikke man tenke så mye på det. Men jeg synes det er kjedelig, for jeg rakk å være med på 2-3 treninger og følte at ting var veldig bra. Så da er det jo ekstra kjedelig at det her kommer. I tillegg så føler man jo da litt at når det allerede har gått 4-5 uker fra før, så er jo det 4-5 uker ekstra på en måte, så kjedelig. Hvordan skal du klare å bidra uten å være på banen? Jo, altså jeg føler jo at jeg kommer til å bidra som vanlig i garderoben. Jeg kommer til å støtte guttene og være den typen jeg er da. Og det er viktig at uansett om det går bra eller dårlig, så kommer jeg til å støtte dem for at de skal føle at alt ligger til rette for at de skal prestere. Og er det noe jeg ser som jeg mener vi kan rette på, så vil jeg selvfølgelig komme frem med mine synspunkter rundt det også. For vi er jo i det her sammen, og vi ønsker jo alle at Rosenborg skal være best mulig. Og jeg kommer fortsatt til å gjøre den jobben for de om. Tetti er tilbake, og Åge har allerede bekreftet at han skal spille på søndagen. Hva tenker du rundt det? Jo, jeg tenker at det blir veldig bra. Tette, det lille jeg har sett av meg på trening, har han sett god ut. Sett ut som det gode gamle Tette. Han er jo litt oppe i årene, så det er jo viktig at man passer litt mer påpasselig med en. Men jeg forventer at det kommer en lederfigur på banen som tar ansvar, som dirigerer de spillerne som trenger litt ekstra kommunikasjon. Og så forventer jeg at vi får en god Tette som vil gi oss mye. Vi savner litt en sånn stabilisator, at Tette er perfekt her, så jeg har veldig trua på det.